Vi skal til et utrolig spennende segment i denne podcasten, som heter Radioresepsjonens stavmikser. Det er riktig. Skal vi høre jinglen for det også, da? Ja. Det er mye jingler, altså. 12 000 omdreininger, 2 vertikale skjæreblader. Hey! Mayonnaise, smør, saus, suppe, puré. Radioresepsjonens stavmikser. Det er riktig, et meget populært segment i dette programmet. Og Bjarte, du har vært ute med stavmikseren din. Ja, det har jeg. Hva? Hvor har du hentet ingrediensene som du har blandet sammen? Du har ikke stappet stavmikseren inn i vinkelsofaen? Nei, det har jeg ikke. Selv om dette det er ikke din humor. Jo da, det er på kønten. Det er på kønten. Men bare så at... Stappa litt da. Vær så snill. Vær så snill da. Hæ? Nei. Jeg bare sier at... Jeg så ikke den komme. Det er på kanten. Det er på kønten. Hvor? Nei, unnskyld. Bjørte? Det var ikke meg. Bjørte 42? Ja. Slapp av litt. 43, det ser ikke faktisk. Som frappuccino. 43. Men det ser jo ikke som sånn så steiner bare så ble jeg ha på pizzaen. Hva er det? Hva heter det? Jeg klarte en ingrediens. Anchosis. Hamburger, mener du vel? Pleier jeg å ha anchos på pizzaen? Du bestilte en sånn takeaway-pizza en gang, da hadde du anchoosis. Ja, det er jo en sånn anchoos-ananas-type. Ja. Nei, ikke det. Men jeg tror det må gå ut, for jeg må jo få si til podcasterne hva som er. Nei, sånn regler han er. Jeg har klart en ingrediens allerede. Åh, så flink! Den begynner på B, slutter på anan. Nei da, eller? Nei, vi får se da, vet du. Ok, da har Steiner og Tore gått ut. Og det som er i stammiksen i dag, det er eple, og så er det vørterøl, og så er det ja, det er fløte. Jeg håper å glemme det ut. Eple, fløte og vørterøl. Kom inn! Har du snakket med lytteren? Ja. Så sa hun da det etterpå at Tor hadde gått. Ja, kjempefint. Det er også sånn at den er helt nyladet, denne softskudden MP5-en vår i dag, så den som taper får en byg i låret, så det synger etter. Det ser som barnemat. Mens dere smaker, så skal jeg lage et skjema der jeg skriver T og S. Kan du gjøre det i stillhet? Kan du bare gi folk litt sånn pusterom? Ok. Er det en køde? Det er ingen kade og knøkke. Nei, det er det ikke. Yes, for det var veldig køden kunne, det kunne vært at to av delene er ganske sunt. Men det er jo ikke noe køde. Det er små pinner i det. Det er ganske godt. Det er hyggelig. Det er barnemataktig, det sa jeg innledningsvis. Vet du hva? Det er ikke mange måneder til jeg skal begynne å gi datteren min sånn som dette her. Her burde jeg gi datteren min dette? Ja, jeg tror du kunne gitt henne. Jeg tror det hadde vært ganske bra for henne. Kunne jeg gi datteren min dette? Mm, ja. Nei, men jeg kan lage det. Ja, det er litt svømplett det. Ja, det er det. Hun har gjort et par minutter det. Jeg bruker 5-6 timer her, skjønner du. Nei, er du sånn stingaktig fyr? Mm. Tantrisk. Tantrisk type. Sexolini. Slutt. Du er litt nede i underbuksa, den podcasten her. Det pakker så søtt da. Ja, det er ikke så rart det. Det er ikke så rart. Jeg har funnet altså ingrediensene rundt omkring på kontoret, faktisk ikke bare i ung-avdelingen, men også i underholdningsavdelingen ble to av disse ingrediensene funnet. Men er det to av de, har du funnet i underholdningsavdelingen, og en av de har du kjøpt selv? Nei, jeg har funnet alle. Men to av de er sunne, men er den tredje usunn? Nei, når jeg tenker på ditt barn og sånn greie, så tenker jeg at det er bare bra for henne å få det i seg, for at man sier at når man er barn, så kan man få i seg litt sånne ting. Ok, men det er ikke radioaktivt materiale liksom? Nei, det vil du aldri gitt dere to. Da er jeg ferdig med hva som er i podcasten uke 28. Jeg tror det er Stamikson. Åja, det er Stamikson i podcast uke 28. Ja, jeg sa egentlig feil. Men jeg har nå i hvert fall kommet frem til et svar. Det er det ikke andre som har hørt. Ja, da trenger jeg det til jeg også da. Ja, skal jeg begynne? Tore? Jeg tror det er eple. Ja. Frokostblanding, sånn som du spiser, fordi du tror du vil holde deg fra kreft lenger. Ja. En sånn liten pose, og så tror jeg det er melk, for det er sikkert bra for barn. Ok, hva sier Steiner? Melk er ikke så bra for barn, ikke kumelk. Nei, men fra mugger, altså fra... Ja, det er vel ikke brystmelk du har oppi avgjørt det? Nei, men det er jo prinsippmelk. Ja, melk er melk liksom. Mm-hmm. Jeg har banan, eple. Ja, for det jeg sa det, lurte jeg til det. Ja. Banan, eple og pære. Ok. Da er det liksom køde da, ville jeg jo sagt, men... Ja. En fruktkøde. Si sakte og rolig og behersket hva den inneholder. Det som var i Stamikson i dag, det var eple. Mm. Det har jeg. Det var kaffefløte. Det er melk. Det har det ikke. Gjerne. Vi gjør videre. Vørterøl. Det har jeg ikke. Vørterøl og banan. Da vant jeg. Da vant jeg! Jeg synes... Du vant!
Du, nå kødder du ikke til. Du er faen meg, du kødder selvfølgelig. Nå, ja. Pass på blodkarrene dine selv. Jeg synes vel at Steinar, at det er Tore som har vunnet. Ja, det gjør vi det, altså. Vet du hva? Jeg synes Tore har vunnet, ja. Vet du hva? Tusen takk. Jeg skal ikke lage noe mer kvalm rundt dette, jeg. Kongratulatore. Det var utrolig deilig å kunne vinne. Kongratulatore. Da er det vel reglene at jeg skyter deg med det geværet, MP5-geværet. Vær så snill og vær forsiktig. Ja. Det kommer ikke en sang imellom. Nei, ikke noe sang, men vi skal spille en Bjørn Eidsvåg-sang til slutt, for han er den eneste artisten vi kjenner, og da kan vi spille det uten å betale to noen penger for det. Ja. Hei, Bjørn. Jeg gruer meg nå, for så lenge siden vi har skutt hverandre. Ja, så da trærlene på lårene blir borte. Tore, vet du hva? Det maks en kort... Tore, jeg kødder ikke. Vær, altså, seriøst, nå jeg alvorlig. Jeg alvorlig, halvorlig. Alvorlig. Vær forsiktig. Det alvor, halvorlig. Jeg mener det. Vær forsiktig. Vær, vet du hva? Jeg mener det, Tore. Jeg mener det. Tore, vær så snill kort bygge. Altså, mot din egen bror. Det, det jo en del av gamen. Ja, det sant, det sant. Det. Søken, det var mange, altså. Ja, jeg så det. Og forlatelse. Jeg får dårlig samvittighet, jeg er jo... Nei, du gjør ikke det. Nei, jeg gjør ikke det. Og til dere der ute, som ikke tror på at... Nå skyter dere hverandre på ordentlig her i studio. Røyker dere sigaretter på ordentlig. Drikker dere virkelig øl. Jeg beklager det, men jeg har ikke dårlig samvittighet. Til slutt så skal vi høre en sang som du synes har en veldig rar titel av Bjørn Eidsvåg, Steinar. Fordi den heter Barnemenneske. Men hva synes du den egentlig burde hete? Barn. Ja, for det er jo det samme. Det er det samme, ja. Men jeg vil også si, vi vil minne om det, ikke kjøp boken vår. Vi har ikke noe bok. Det er ikke noe bok å kjøpe. Vi har ikke noe DVD ute eller noen ting. Men det dere kan gjøre er å se på programmet vårt, TV-programmet, på NRK 3. NRK 3 altså, den 27. oktober. Det er klokka 10 på NRK 3, 27. oktober. Det synes jeg dere kan gjøre. Ja, det er en grei oppfordring, det. Ja, som er grei. Fint sagt, det. Hei, det er bra. Så vi har det bra, da. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra.